jeg gleder meg. Altså, når jeg leste det, det plutselig skaper en drakt med sånne tanker og sånt. Jeg kjente at liksom motet sank litt. Altså, jeg har sånn startnummerpuls. Dere kommer til å komme veldig godt ut av dette der. Jeg vet ikke, vi skal se. Den er jo brann- og redningsetaten. Det er en viktig etat under oss, eller under meg. Som jeg også har lyst til å bli mer kjent med, så gjør det en utrolig viktig jobb for byen. Og den er fysisk krevende, og det tror jeg mange glemmer litt. At dette er en tøff jobb. Ja, skal du rose gjennom noen øvelser? Ja, det skal du. Ja, det er det. Ja, så bra. Jeg er veldig nervøs, faktisk. Fordi at jeg er litt redd for at jeg ikke har trent nok. Og jeg har hørt at dette er en veldig krevende prøve, så særlig de styrkeøvelsene. Der kjenner jeg at kanskje disse kontormusklene hadde hatt godt av litt mer utfoldelse før vi skulle gjøre selve testen. Men jeg er spent. Jeg føler meg varm. Og så synes jeg at utstyret var veldig, veldig tungt, så egentlig etter å ha tatt det på, så er jeg litt sliten allerede. Så det er kanskje litt sånn dårlig tegn, men Oslo, han sier at det sitter i huet. Så vi får prøve. Vi gjør mitt beste. Altså, jeg trodde jeg hadde øvd på push-ups, så er det så mye vanskeligere med de der greiene på. Fy søren. 3, 4, 5. Det første er litt som oppvarming. Mine kan jo dere merke noe av. Ja. Den rant, bokstavlig talt. Klærne puster ikke, så det blir dårlig, så varmen blir på innsida. Nei, men det var gøy. Åja, det var gøy. Det er bra, det er bra. Det er bra. Det er bra.